Gamle sjøfolk omfatter alltid skuta de for med en kjærlighet som aldri ruster. Jørgen Stubberud, som fulgte med fram sørover i 1910, da Roald Amundsen skulle til Sydpolen, har laget en modell av Fram som han foreløpig har brukt 800 arbeidstimer på. Vi avlegger også et besøk i Framhuset på Bygdøy, hvor skuta nå oppbevares. I disse dager er det 50 år siden Fram gikk av stabelen. Det var et flytende observatorium som på forhånd i hver detalj var formet etter Fridtjof Nansens idé. Skipssiden er mange lag av tykke eikeplanker.